Jeg er i vakre Larkollen utenfor Moss. I et koselig hus litt i utkanten av sentrum bor Mia, Amanda, Mona og kveldens gjest i Reisen hjem, Dagfinn Enely. God dag, god dag. Så hyggelig å se deg. Lige måte. Du, jeg gleder meg til å møte deg. Ja, jeg gleder meg til å møte deg. Takk skal du ha. God dag, min. Veldig. Ja. Det er greit, da. Kan jeg henge den der? Det er helt i orden, vet du. Så flott. Så her bor jeg. Så fantastisk fint. Sammen med min familie. Dagfinn Enely var kjent for sin lekenhet på fotballbanen. Med en kombinasjon av høy fart, briljant teknikk og en god skuddfot, gjorde han livet surt for bekker og stopper i tippeligaen fra midten av 90-tallet. Inntil den fatale ulykken på Kristiansand stadion 29. oktober 2005. Dagfinn brakk nakken på tre steder, med lammelse og rullestol som resultat. Nå holder han foredrag om hvordan det er å komme seg tilbake etter en så dramatisk ulykke. Skal vi prøve å tegne? Yes! Men det jeg lurte på... Hva er det jeg skulle hjelpe deg med? Det jeg lurte på, ja, er om vi kan flytte disse litt lenger ned. For jeg har egentlig hatt det veldig bra i livet mitt, ja. Du skal ha de ned? Jeg vil ha de litt ned, for det negative er ikke det negative her nede, og det positive her oppe. Der. Jeg tror jeg var inne på noe. Man har mer plass til oppturene enn nedturene. Ja. Selvfølgelig, det har jo vært noen nedturer, det har jo det. Men det har jo vært mye flere oppturer. Skal du holde tusj, eller skal du... Nei, hvis du tar av korken på den, og så dytter den tusjen i munnen min, bare motsatt vei. Det er rullt. Født i Oslo. Aker sykehus. Aker sykehus. Det var en kjapp opptur. Det var en veldig kjapp opptur. Det uttrykker. Veldig bra oppvekst. Er det sant? Ja. Trygt og godt. Vokste opp på Ammerud. Groruddalen. Groruddalen. Bakgården i Oslo. Noen sier det. Jeg hører det. Ikke for meg på den tiden der. Ikke? Nei. Det var utrolig fint opp på Ammerud. Og vi spilte jo fotball ute så lenge ikke vi var på skolen. Jeg husker blant annet når det begynte å nærme seg konfirmasjonstid. Ja. Og vi fikk litt informasjon om hva som skulle skje og sånne ting. Og da følte jeg at jeg begynte å bli en ordentlig fotballspiller. Og det er klart at hvis jeg skulle konfirmere meg i kirken, så var det mange, mange ganger. Jeg ville gå glipp av mye treninger. Så fikk jeg høre om borgerlig konfirmasjon. Hvor vi skulle møtes en gang, og så neste gang det var i rådhuset, når konfirmasjonen var der. Så valget var egentlig rimelig enkelt. Det høres ut som en sånn dyp refleksjon. Hvor kan jeg gå færrest ganger? Ja. Er det sant? Ja, det var greia? Ja. Det betydde det. Ingenting for deg, om det var Gud eller ikke Gud, eller om det var hva det var? Nei, ikke på det tidspunktet der. Men konfirmere skulle du? Ja. Skulle ha penger, vet du. Vi skal reise tilbake til Ammerud og Groruddalen, der både fotballkarrieren og oppveksten fant sted. Men siden Dagfinn nå sitter i rullestol, må jeg være sjåfør og hjelpemann. Men jeg trenger instruksjon på alt, altså. Ja. Her åpner vi bare vanlig døra med bilnøkkelen. Sånn. Og så tar vi sidedøra helt tilbake. Du skal hit? Ja. I den bryteren du har i andre hånda der, så står det «Open out». Der kan du stoppe den. Ja. Der. Hvor tidlig skjønte du at det var fotballen som kom til å bli livet ditt? Det skjønte jeg veldig tidlig. Jeg skjønte at det var noe jeg mestret. Hvor tidlig snakker vi om? Seksårsalderen. Og jeg har aldri vært noe sånn glad i skolen. Ikke? Så jeg skjønte jo det at fotballspiller, det kan jeg bli, og det... Så tanken om å bli proff, den meldte seg også tidlig? Den meldte seg tidlig. Jeg føler at jeg har hatt en grei opptur hele veien, egentlig. Ja. Helt til jeg da var
15 år. Der. Det er ulykken? Nei. Jeg var 15 år og spilte fotball i Grorud. Det året der sånn, så hadde klubben påtatt seg ansvar for å selge billetter på Frogner stadion på 17. mai, på Tivoli der. Jeg hadde fått min vakt litt ut på dagen, så jeg var med et par av gutta ned på Aker Brygge først. Og får en av dem til å kjøpe en øl til meg. Og jeg sitter med røyken mellom fingrene, og jeg sitter med snusen under leppa. Og jeg tror jeg er der oppe. Jeg er helt konge. Kongen av Aker Brygge. Så kommer det en skygge over meg, som knipser bort gloa på røyken. Drikker opp ølen min og smeller det glasset ned i bordet igjen. Og bare går. Og jeg snur meg rundt, og jeg ser ryggen til storebroren min. Au da, tenkte jeg. Er det Steiner? Det er Steiner som står der, ja. Får ikke montert mye persiener når han står der? Nei. Nei. Det er salget går dårlig nå. Vi har ankommet Grorud og den lokale fotballbanen. Her har vi avtalt å møte Steinar Enely, eldstemann i søskenflokken på 4. Hei, Steinar! Alle gutta i familien Enely spilte fotball, og jeg aner at konkurransen mellom gutta må ha vært stor da de var yngre. For du var også på fotball? Jeg sparket litt fotball også. Ja, når ble han bedre enn deg? Hvor tidlig? Ble han det noe? Jeg vet ikke hva jeg skal svare på det. Og i enkelte sammenhenger så var nok jeg bedre. Fortsatt. Det bør sies mens han fortsatt sitter inne i bilen. Ja da. Da får vi ta imot kongen. Ja, da, kongen har kalt seg kongen. I enkelte sammenhenger er nok jeg bedre, synes jeg hørte. Da har vi gjerne gitt resten av sentningen der. Hadde du vinduet oppe? Nei, vi hadde en liten prat hvor jeg bare spurte Steinar om hvem av dere som var best i fotball. Og for å si det sånn, svaret var ikke så entydig som jeg hadde forventet meg. Nei. Jeg trodde jeg var der oppe. Mens egentlig så var jeg der nede. Etter 14 dager så sier Steinar til meg det at jeg kan være med ute og jobbe. Det er ikke noe problem, det kan jeg være med på. Dere snakket ikke om dette? Nei, ikke de første 14 dagene. Ikke? Nei. Så jeg setter meg inn i bilen og lurer på hvor vi skal jobbe, og han da sier at vi skal ikke jobbe vi da. Vi skal bare kjøre oss en tur. Vi kjørte rundt i Oslos gater i 3 timer, og han prøvde da å få inn i huet mitt at hvis du har lyst til å bli en fotballspiller, så kan du ikke holde på sånn du gjør nå. Du har ikke sjans i havet. Jeg trodde jeg klarte det, men jeg skjønte jo fort at jeg ikke ville ha klart det. Så den samtalen der, når vi parkerte bilen hjemme på Ammerud etter de 3 timene, steik og jeg grein. Det er sant. Ja, ja, ja. For en som brydde seg. Han ville at jeg skulle bli fotballspiller. Og det ville jo jeg også. Men jeg trodde jeg klarte det å ligge der oppe. Men han visste at jeg ikke klarte det. Husker du samtalen? Jeg husker at vi dro på den samtalen, dro på den turen. Når vi kom nedover Trondheimsveien, og da hadde vi kjørt kanskje 5 minutter. Og akkurat der husker jeg at det var et eller annet som skjedde. Jeg husker det som om han knekker litt sammen på en måte, og han begynner å grine og være litt preget av alvoret, kanskje. Og så tror jeg også det at jeg hadde så voldsomt respekt for Steinar også, ikke sant? Når vi parker i bilen hjemme på Ammerud etter flere timer i bil, griner som bare det. Og er kjempetakknemlig egentlig for at det var en som hjalp meg å ta tak i det. Og jeg hadde jo lyst til å bli fotballspiller. For som sagt, jeg var skoleflink, det var jeg ikke. Og jeg kom jo aldri til å sette meg mer på skolen enn det jeg måtte. Så det var veien min å gå. Og jeg har takket han for den samtalen rimelig mange ganger. Dagfinn blir i Groruddalen som fotballspiller i Grei helt til han er 23 år. Da tar fotballkarrieren av for alvor. Etter hvert bøtter han inn mål for Skeid og Moss.
Han får flere tilbud fra utlandet og spiller Champions League med Rosenborg, før han lander i Fredrikstad. Og dit er vi kommet nå. Hei. Er det dere først, Hallo. Eller meg først? Ja, ok, vi kan være hyggelig nok da. Hei, Egil. Så hyggelig å møte deg. Han skryter så fælt av deg. Ja, men så hyggelig. Hallo. Jeg forteller bare sannheten. Kan vi bare stikke? Mona har holdt sammen med Dagfinn helt siden han var ung og lovende i grei, og har vært med på alle oppturene. Dere var jo ganske unge når dere traff hverandre. Mona var 16, og jeg var 20. Hvor? Det var jo på fotballbanen vi traff hverandre. Da. Mona spilte på damelaget til grei, og jeg spilte barlaget til grei. Jeg visste jo hvem Mona var. En fantastisk jente som jeg hadde lyst til å bli mer kjent med. Hadde du lagt merke til han? Man visste jo hvem Enelie-brødrene var. Så det var jo... gjorde du med? Det gjorde man, absolutt. Så det var alltid stas å være på kamp. Jeg solgte jo lodd, var litt av jente. Mens de var populære gutter. De var det? Mm. Og du hadde blinket deg ut en av dem? Nei, jeg hadde egentlig ikke det. Skal det sies å være ærlig på det. Det var vel Dagfinn som la inn første støt. Jeg trodde egentlig at han var forelsket en venninne av meg. Helt til jeg begynte å skjønne at det var vel mest meg han var interessert i. Med å utfordre meg i en del konkurranser som jeg måtte være med på. Skal konkurrere mot henne også? Ja, og da var det vinn-vinn for Dagfinn. Konkurranser overalt. Ikke sant? Men se hva jeg har fått i dag, da. Ja, jeg gjør det. Hadde ikke jeg tenkt de tankene da, så er det ikke sikkert du hadde stått ved min side nå. Kjære deg. Ja. Det må jeg. 2005. Det er det. Du er vel ikke nærmere bånd når du får en beskjed om at du har flaks som er i livet. Jeg skal ned til Fredrikstad og ha en trening der før vi setter oss på bussen og drar ned til Kristiansand. Mona vil ikke at jeg skal dra. Men som kaptein så følte jeg ansvaret om å være med på dette, for det var så mye som stod på spill. Vi kunne jo rykke ned, og Start kunne bli seriemester. Så dette her måtte jeg være med på. Hvor ergerlig er det i etterkant å tenke på at du kanskje burde vært sykemeldt en dag? Nei, vet du, det endes jeg ikke en tanke engang. Hva tenker du, Mona? Jeg er ikke bitter for det. Men jeg husker jo de dagene, eller i hvert fall dagen før, hvor jeg ber på mine knær på at han ikke skal reise, for jeg har en vond magefølelse. Men så forstår jeg også valget i Dagfinn at han er kaptein, og det her er viktig kamp. Hva mener du med vond magefølelse? Jeg hadde en magefølelse som sa at jeg ikke ønsket at Dagfinn skulle reise. Og jeg husker at... Skjønte du hvorfor? Eller ante du hvorfor? Vet ikke. Det var et eller annet som ventet på oss, men jeg skjønte ikke hva det var. Og det forsterket seg veldig dagen før denne kampen. Da. Og hun rett og slett var på kne. Men... Du gikk på kne? Mm. Fysisk? Ja, vi hadde levert jentene i barnehagen. Den fylte 2 år. Vi hadde lagd kjempestor, fin sjokoladekake. Og var kjempestolte over det. Vi skulle feire dem. Og så skal vi bare inn og handle litt på hjørnet ved butikken der hvor vi bor. Og så skal Dagfinn reise videre på trening. Og så sier jeg, jeg ønsker ikke at du skal reise. Ja, men jeg må det. Og så prøver han å forklare. Og så sier jeg, men... Du må ikke. Og jeg tror jeg gikk liksom litt ned og sier, kan du ikke bare være hjemme? Vi skal jo feire jentene og familie og alt det der. Men sånn ble det ikke. Så du kampen? Mm. Jeg og jentene følte med. Og vi var jo superkrya. Dem så jo pappa på TV, og vi heia, og vi styret fælt. Og gledet oss veldig til kampen. Ser en leken Dagfinn ta steinsakspapir. Og er egentlig klar for en kamp av en annen dimensjon, egentlig. Det er så mye som står på spill, da. Og så når reporteren sier at det er en spiller som ligger nede, så tenker jeg bare, hvor er Dagfinn? Er han i bildet? Løper han? Og når de zoomer inn på en Dagfinn som ligger helt rolig på gresset, så tenker jeg bare, ok, puster han. Og når jeg ser at brystet hever seg, så tenker jeg, ok, det her er alvorlig. Men han er i livet.
Men det blir jo ut av banen og drar til Kristiansand sykehus. Jeg har med en kamerat av meg på den turen. For jeg hadde ikke noe lyst til å dra alene. Så han ble med meg til sykehuset. Og det blir jo konstatert nakkebrudd i C2, 3 og 4. Og en prolaps mellom C3 og 4. Og det er jo da jeg får disse beskjedene fra legen. Og så kommer jo da en lege inn som vil ha nummeret til pårørende for å ringe dit. Det får han ikke. Fordi? For meg var det viktig at den samtalen var det en som kjente Mona som skulle ta. Hvordan er hennes reaksjon da, når hun får den telefonen? Hva sier han? Nei, han forklarer jo selve hendelsen og hva som har skjedd. Og om dette med nakkebrudd og at jeg da skal videre til Ullevål. Mona, de første reaksjonene der er jeg litt usikker på. Og etter 6 timer så får Mona lov til å komme inn på rommet mitt. Og hun er inne der en halvtime. Og vi sier nesten ingenting til hverandre. Det er ikke så mye. Har du vært redd for at hun skulle stikke? 5 minutter på Ullevål. Mener du? Ja. Og da skjønte jeg fort at den veien her vil Mona og jentene gå sammen med. Dette skal vi klare sammen. Men du er jo gift i dag med en annen enn det du var sammen med for som 16-åring. Mm-hmm. Men han er... Alle de gode sidene er bare forsterket. Han har fremdeles det glimt i øyet, det morsomme kommentaren. Han er ekstremt omsorgsfull og setter andre foran seg selv til sist. Da. Ved å være bestevenner er ganske unikt, og jeg er veldig takknemlig for det. Da, å kunne si det at jeg er gift med min bestevenn. Og som Dagfinn sier også at det er viktig å prate om de vonde tingene, for det har jo vært utfordringer. Det må du ha vært. Som gjør at det er sårt eller vondt eller sånne ting, og da er det viktig å prate om det. Og det lærte vi ganske fort, at vi må prate om det. Og da, når vi klarte det, så er liksom ikke det noe tema lenger, og da tar vi bare tak i det som er godt. Du tror at du kommer til å stå opp og gå og funke normalt? Jeg vet at jeg kommer til å gjøre det. Men jeg vet ikke når. Jeg hadde som målsetning om å gå i 2014. Det klarte jeg ikke. Men jeg trente veldig mye hardere for å nå det målet. For at kroppen skulle da være klar til å kunne orke å stå på beina mine. Og når jeg da ikke klarte det, så... Jeg ble jo ikke lei meg eller deppa eller noe sånt nå. For jeg hadde jo blitt så mye sterkere. Så skjøv jeg den målsetningen over til 2015. At det er året jeg skal gå. Og så har jeg fortsatt å trene hardt. Jeg har blitt mye sterkere fra det jeg var i 2014. Men jeg har ikke klart det enda. Og det kan godt hende jeg ikke klarer i 2015 heller. Men da skjøv jeg til 2016. For hele tiden så blir jeg så mye sterkere. At en dag så er den siste koblingen intakt. Og da er jeg klar for å holde overkroppen over beina. Og etter jeg skadet meg, jeg har jo bedt flere ganger til Gud. Hvis jeg har hatt noen plager som har plaget meg. Men jeg har også bedt mange ganger uten å si noen navn. Er du hørt? Mm-hmm. Har du fått hjelp? Det har jeg. Og det kan ha vært på sånne ting som vonde skuldre. Jeg har alltid gjort det etter jeg har gått og lagt meg. Sier du det? Jeg har aldri på dagtid. Nei. Bare når jeg har lagt meg, og det er stille og rolig rundt meg. Da ber du? Da har jeg bedt, ja. Og jeg er overbevist om at jeg har fått hjelp. Men hvem jeg har fått hjelp av, det klarer jeg ikke å si. Eller det vet jeg ikke. Vi sitter med klippet fra kampen i Kristiansand. Har du sett det mange ganger? Jeg har sett det én gang. Én gang bare? Én gang bare, ja.
Fordi... Trykker på play. Har du har sett det? Jeg har sett det flere ganger. Er det for vondt å se? Skal vi droppe det? Nei, vi kan godt se det. Men jeg lokker øya i det det skjer. Ja vel. Vi kan godt droppe det. Nei, men vi vinner jo kampen. Så det er jo litt gode minner herfra. Skal jeg trykke på? Dagfinn Enerly ble fraktet til Ullevål universitetssykehus med ambulanse fra Kristiansand i natt. Transport i helikopter kunne ikke gjennomføres på grunn av tåke. Skaden oppstår 6 minutter ut i kampen mot start. Fredrikstad-kapteinen får lagkamerat Øyvind Hoås over seg, og en ekstrem belastning som fører til brudd i nakken. Enerly blir liggende urørlig, og dommer Per Ivar Staberg stopper kampen. Minutter senere bæres Enerly av banen og fraktes til sykehus for undersøkelser. Fredrikstad-keeper Steinar Sørli opplevde det hele på nært hold. Ja. Det holder med å ha sett det en gang. Men jeg skal se det igjen, det skal jeg. Men da skal jeg stå oppreist. Da skal jeg med glede se det igjen.